Beboere i en forstad til Philadelphia i Pennsylvania på vakt mens myndighetene fortsetter å jakte etter en dømt morder som rømte fra et nærliggende fengsel 31. august. Danilo Cavalcante, som opprinnelig fra Brasil, ble forrige måned dømt til livstid i fengsel for å ha drept ekskjæresten Deborah Brandao foran barna hennes i 2021. På morgenen torsdag 31. august rømte Cavalcante fra Chester County fengselet, hvor han befant seg mens han ventet på overføring til statlig fengsel. Denne overvåkningsvideoen viser flukten fra fengselsgården. Cavalcante klatrer oppover en vegg og over et piggtrådgjerde, samtidig som han unngår å bli sett av fengselsbetjenten som står vakt i et utkikkstårn. Siden har han vært på frifot, men den drapsdømte rømlingen har blitt sett 6 ganger siden flukten, skriver AP. Debbie Warner bor i området hvor Cavalcante ble observert. Hun sier at flere beboere nervøse og urolige for at de har en drapsdømt på frifot i nabolaget. Early Friday morning, I was awakened by the sound of a dog barking, and it wasn't my neighbor's dog, so I looked out my window, and it was surreal. There were police cars, more than 20 police cars, all lining over there, down the street, with police dogs. And I think that for as long as he's at large and staying in this general area, people have, you know, will have a higher level of anxiety. Flukten og menneskejakten har fått internasjonal oppmerksomhet og har vært et daglig innslag på nyhetene i Cavalcantes hjemland, Brasil.